Jeg står her med to relativt vakre unge menn som jeg rett og slett så på YouTube. Og som jeg syntes var så gøy at dette måtte jeg vise til flere. Og det er Polkabjørn. Velkommen til deg. Takk skal du ha. Og Kleineheine, velkommen til deg. Takk for det. Hva skal vi få høre? Vi skal ta en landeplage fra det glade sveitsiske, eller medium pluss hit, kan du si, da, fra det glade sveitsiske 30-tall. Den heter For min fader ist ein Appenzell. Ok, vær så god, scenen er deres. Ja, min fader ist ein Appenzell, Wetter muss noch bein im Keller, Hold on, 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 hold on